Da har jeg kjørt intervall Granåsen, siste intervall før, før avreise til Toblak. Det er avreise i morgen tidlig, og da, det var en bra dag i dag, så nå satser jeg på at jeg får en god helg med mange gode opplevelser, og forhåpentligvis et bra resultat, så det gleder jeg meg til. Da vi på vei ut på ski. Ja, vi mangler et par ski som vi må teste, så da er det bare å ta på seg skiskoen og ut og teste på nytt. Det er hardt, og skien er viktig for at man skal kunne klare å gå fort, så da er det bare å være på offensiven på det feltet der og få testet mest mulig ski. Det er sånn man får beste skien, så. Yes, da er vi på plass inn i smøretraileren. Her er på en måte oppholdsrommet vårt, hvor vi er mellom prolog og heat. Og under oss så er det da de guttene som ordner ski som helte. Der prøver vi å være minst mulig på grunn av annen luft, så da har vi fasilitetene våre her med vi har TV, vi har smoothie, så her har vi alt vi trenger, så det er godt og varmt, så det er bra. Ferdig dagens skøytesprint her i Toblak. Tredjeplass. Det er godkjent. Mye knuffing og en hard finale med rett og slett en, du er inne i en boksering, men tredjeplass her, det er mye bra å ta med seg, og nå ser jeg frem mot å gå en teamsprint sammen med Sindre på første lag i morgen, og er klar for å gå nok et godt skirenn da. Nå ligger det an til en superdag her, og jeg og Sindre er klar for å gi hjernen. Dagens skirenn. Så er vi tilbake fra stadion, femteplass, elendig spør du meg. Nå må jeg hjem og trene boksing i bokseringen, tror jeg, og bli litt tøffere. Hva har du kjøpt hos? Nei, jo. We'll be right back.